Ja vel, da er vi her i Lensmannsbakken. Så skal jeg vise dere litt her oppe. På den øverste nivået her, så er det tre som bor. Først er det Simon, så er det Hanna. Og så er det innerst her, er det sønnen min Erik som bor. Lensmannsbakken sameie er 6 leiligheter som er privateid av unge uføre. I tillegg så har Lyngdal kommune kjøpt en base i prosjektet som er litt større. Ligger på 80 kvadrat. Den er da døgnbemannet her i Lyngdal for å hjelpe ut de 6 som har kjøpt sideleiligheter. Da kommer vi inn her til hovedrommet, stua, som er kombinert her med TV-siden denne siden. Og så har vi kjøkken, og som dere ser så har han jo pyntet litt. Han er litt glad i naturen, så han pyntet opp med det. Det er vel sånn som de fleste av oss, så ønsker vi å ha et plass som er vårt eget, der vi kan pynte og bo og være hos oss selv, og kan få lov til å lukke døra og være hjemme og være der som er mitt og der jeg bestemmer. Og det ser vi jo på vår sønn, at han har satt veldig stor pris på å få lov til å ha sitt, og få lov til å sette sitt preg på det han skal bo i. Da kommer dere inn i Lensmannsbakken personalavdeling, eller personalboligen. Det er en kombinasjon av fellesareal som beboerne kan ha aktivitet på, og kontor og arbeidsplass. Dette er da felles allrommet, for å si det sånn. Det som er viktig her er at beboerne selv har vært med å si noe sammen med de pårørende om hvordan bør det være. Og da var det veldig tydelig at alle ønsket, også personalet, at det skulle være mulighet for å ha felles måltid. Så det vi gjorde da var å sørge for at det var stort nok til å dekke til alle, og at det var et veldig godt og velutstyrt kjøkken. Altså, jeg synes det er veldig kjekt nummer én å høre de ansatte som jobber her, har jo selv fått lov til å være med og påvirke hvordan det ser ut inne hos de, og hva de har behov for å levere en god tjeneste. Jeg synes det er veldig kjekt å kunne slå en prat på balkongen med de som bor her, og se at de har det så bra. De har sitt privatliv, og det har de rett på. Det skal de ha på like linje med alle andre. Og det jeg synes er best av alt, det er at dette er ikke annerledes land. Det er sånn det skal være for alle. Jeg er jo litt overrasket over at ikke flere har bedt på ideen allerede. Vi har jo holdt på med dette i mange år, og det har jo ikke vært noen hemmeligheter vi har holdt på med det heller. Heen er en tomt som er forholdsvis nært til infrastruktur, som en kanskje ikke har noe annet å bruke til. Så hopp på det. I hvert fall for dere som er i et forholdsvis lite distrikt befolkningsmessig, så har det vært viktig at vi finner forretningsområder som sånn sett blir på toppen av det andre. Der vi ikke selger 6 leiligheter, så kommer det 6 brukte boliger på markedet, som da teger markedet dere der igjen. Så for dere en del i Flekkefjord og i sør nå, så er dette noe som vi virkelig ønsker å satse på å finne ut av.